står opp tidlig om morgenen for å vaske vraket. Vraket er en gammel Volvo med fjernlys på taket. Og nå skal han vaske bilen blank og fin. Lysa skal pusses nøye for å gjøre folk blinde. Han har steilet bilen bare for å få seg en kvinne. Volvoen er klar, nå skal han ut på tur. Råneren kjører rundt og rundt i ring. Hjula triller og triller vilt omkring. Råneren sitter bak rattet. Jenta ved siden av. Hun leser på kartet. Det dunker i høy musikk fra bagasjerommet. Utenfor så høres det ut som om noen slår på trommet. Men inni i bil så er det bare bråk. Råneren kjører rundt og rundt i ring. Hjula triller og triller vilt omkring. Råneren sitter bak rattet. Jenta ved siden av leser fortsatt på kartet. Oi, du store min. Der gikk tanken tom. Nå står han der med vraket sitt, og han føler seg dum. Han har blitt stokk dum. Råneren kjører ikke rundt i ring. Hjula triller ikke vilt omkring. For råneren har blitt tatt. Jenta har stukket av. Og politi forstått.